Det jo ikke bare tanken som kan tro, eller som kan huske ting og tenke ting. Jeg tror også at hele kroppen vår kan faktisk huske og tenke og tro. Oste Dokka skrev en gang at det handler mye om å bo seg inn I de kristne ordene. At hvis vi ikke bor oss inn I dem, hvis ikke vi gjør dem til våre egne gjennom erfaring og praksis, så blir de kristne ordene veldig fort tomme floskler og teorier og klisjeer. Og det jo litt sånn det var med Jesus også, var det ikke det? At Gud bodde seg inn da, I sitt eget univers. At ord ble kjøtt. Det tenker jeg, sa det tørsten, I ytterste konsekvens bør handle om at ord skal bli kjøtt. Salig av tørsten arrangeres I Hamar domkirke 12. februar og I Kristiansand den 26. mars I Oddanes kirke. Det blir også to arrangementer høsten 2022 I Trondheim og I Bodø. For mer informasjon om tidspunkter og program, sjekk areopagos.no.